Hej, vi er en hastighetsflokker i franskun av 3 år. Her er mynda åkon, som gjør et franskt blad til fransk fyrrafolk, nega som Atlantic Review, bare av franskun. Atlantic Airways og Visit for Islands er okkara høvudstolar. Vi bjør okkom fram og i samråd vi okkara fransklærare at omsetta tikkara løysing til franskt og at køyra hana i hetta blæje, som i år nok kommer å være det eneste blæje til fransk fyrrafolk, og til tusinder av franskmaltum fyrrafolk som nå strømmer til landet, særlig at han har rutene til Paris. Jeg kan lette at franske konten ofte dår ytla engst, og tog ikke mer tiltale av en løsning av hans egna mål. Kjøtt layoutet til blæje vil kjøtt skjønnligt, og vi arbeider frem mot at få blæje nok så livet og jól. Takk for stolen.